I den forrige videofilmen så fant vi formel for å finne stigningstallet til en rett linje som går gjennom to punkt. Og da hadde vi denne formelen her, at stigningstallet kan gis som endringen i y-verdier fra punkt 1 til punkt 2, delt på endringen i x-verdier fra punkt 1 til punkt 2. Altså dette her var formel for stigningstall. Til den rette linjen gjennom to punkt. Noen ganger så har vi kanskje bare ett punkt, og så har vi fått et stigningstall, at vi kjenner stigningstallet. Hvis jeg da ser på dette uttrykket her, så kan jeg omforme det. Hvis jeg ganger med denne nevneren på begge sider, så vil jeg få a gange x2 minus x1 er lik y2 minus y1. Og hvis vi da sier at ok, vi har et punkt, og det er x1, y1 pluss stigningstallet, da betyr det at alle de andre punktene på den linjen kan skrives bare som x, y. Sånn? Da får vi at x, y er alle andre punkt på linjen. Og siden alle de ligger på en linje som alle har samme, eller som den rette linjen har samme stigningstall hele veien, for sånn er det med en rett linje, da er stigningstallet samme hele tiden. Så da betyr det at den A-en er den samme hele tiden, og så går den linjen gjennom ett punkt. Da kan vi bytte ut disse xy som det andre punktet, og da vil vi få at A gange x minus x1 er lik y minus y1. Hvis jeg nå snur rundt på det, så står det samme som y minus y1 er lik a gange x minus x1. Og dette kaller vi for ettpunktsformel. Da betyr det at vi trenger ett punkt, x1, y1, og så trenger vi stigningstallet a. Og når vi har ett punkt og et stigningstall, så kan vi finne formelen for den rette linjen.